Fantastisk stil her. Hva er Takk. Bakgrunnen for antrekk i dag? Nei, det er for å vise at jeg tar det her på alvor, og så har jeg trent hardt da. Men mest fysikk, som du kan se. Så jeg håper å spille litt på det. Ja, utseende rett og slett. Ja, egentlig. Vi må være ærlig i den bransjen her. Vi må spille på det vi har. Ja, det, men det er riktig innstilling. Ja. Du, får lykke til. Ja, tusen takk. Hei. Hei, hei. Da spiller jeg bak teipen der. Yes. Du har kledd deg for anledningen, ser jeg. Ja, jeg må jo vise litt respekt. Gjøre på ordentlig. Har du hørt noe? Jonny, Jonny Mikael. Hei, Jonny. Hei, hei. Greit å kalle deg Jonny. Ja, det går helt sant. Hvor er du kommet fra? Jeg kommer fra Guddal. Guddal? Hvor er det? Det er i Sunnfjord, Sognefjordane. Gudsdal, like vi har sagt. Ja, ja. Hvem er du? Jeg er 26. Så jeg, hvis jeg skal prestere, så gjør jeg noe jeg må. Hvem er ditt store sangidol? Det må være Johnny Cash, kanskje. Johnny Cash, ja. Ja, fint navn. Vær litt selvgod. Jeg? Ja, ja, jeg vet at jeg tror i den bransjen her så er jeg nødt til å godkjøre litt. Ja. Så, men jeg føler jeg prøver å kombinere det med å være litt ydmyk. Så, du vet hva det betyr? Ja, jeg er ikke Kurt Nilsen, for å si det sånn. Hva skal du synge for oss? Jeg skal synge Kallen og katten. For å vise at jeg... hvor jeg kommer fra. Kallen og katten. Mm. Nesten du skal være på landet. Ja, lykke til. Jo, takk. Skal jeg bare starte? Ja, kjører, ja. Han Simon i støa og katten var leiet og alder år. Og boet var reddet av vatten, og boet var mest uten hår. Og alt medan året tok ende, så tenkte vel Kallen med seg at her var det tryggast kan hende, og først sømde katten i veg. Han prøvde med alle slags greier, fra oljen i pipa til kniv. Martin? Låttaget er jo helt på trynet. Altså, dette er en idol. Popstjerne vi skal prøve å finne. Og så kommer det med en annen. Stemmer og... vi får se greier. Ja. Jeg mener, når du velger en sånn låt, så blir det helt feil for meg. Ja, skjønner. Ja, jeg er uenig. Det er mye popsang i det siste som er inspirert av folkemusikk. Jeg er veldig glad i folkemusikk selv, så jeg synes det var et bra låtvalg. Den viste stemmen din da du fikk synge og kjekke litt ut. Så jeg synes det var veldig bra. Takk. Ja, nei, jeg var enig i det at du tør å bruke stemmen din og bra volym i den og har god innlevelse, men... jeg tror nok kanskje bestemoren min på 90 vil finne en større underholdningsverdi i det enn det publikum du husker ut om nå. Ser det. Nei, jeg er litt enig med Martin. Du kommer ikke inn her antrukket kult og nybarbert på brystkassen og så synger sånn låser der. Det blir jo helt feil. For meg blir det... selv om stemmen i seg selv var ok. Jeg vet ikke om vi skal ha en annen låt som kan overvise oss på. Har du noe annet du kan dra noe fra deg fra? Ikke den som kan flest sanger, men... hvorfor skal du kan... da melde deg på Idol? Jo, jeg har nesten nettopp begynt å synge. Ganske kort tid siden. Utenom litt kirkesanger, sånn. Det er derfor jeg tok sånn type sanger. Men jeg var nødt til å være med i kirka. Men jeg kan jo kanskje prøve meg på Johnny Cash, da, siden jeg sa at jeg likte han. Ja, skal vi videre, så tror du vi gjør det. Jeg vil gjerne, ok. Ja, jeg kan prøve på. Da prøver jeg med på I Hung My Head, Johnny Cash. Early one morning, with time to kill, I borrowed Jeff's rifle and sat on the hill. I saw a lone rider crossing the plain. I drew a bead on him to practice my aim. My brother's rifle went off in my hands. A shot rang out,
across the land. The horse he kept running, the driver was dead. Takk skal du ha. I hung my head, I hung my head. Vi har jo vært igjennom nå og gitt de tilbakemeldinger på vokal. Skal vi bare gå rett på en avstemning? Nei, for meg er det favoritt. Du er sammen med? Ja, absolutt. Martin? Med for meg. Jeg også har deg med, så gratulerer du deg med videre. Nei, nei, hvis det gjelder. Ja. Det var hos meg også, for det var alt for tidlig å stemme. Ho-ho-ho-ho, og det er som en hest. Da var det ikke det du inviterte. Jo. Ja, det var det jeg stemte deg videre på. Det var hest, men det var ikke tidlig. Ja, så er det løy da. Så er jeg videre. Ja, videre. Takk. Takk for tilbakemeldingen. Jeg kan ikke skjønne at de sendte han videre. Nei, fordi jeg er ekstremt umusikalsk. Oi. Oi, oi, oi! Hva føles nå? Jeg vet ikke, jeg var litt mer confident når jeg sang litt artig lokalvise. Men når jeg skulle være seriøs, så var jeg litt mer nervøs. Da så du kanskje. Fantastisk! Gratis! Takk. Gratis. Lykke til!